Her inne har vi alle slangene som skal flytte ut i slangejungelen. De er foreløpig i karantene. Så bli med inn og se. Så her inne har 15 forskjellige slanger vært i karantene i ganske lang tid. Og nå er de klare for å flytte ut i slangejungelen. Så nå har slangene vært igjennom litt forskjellige tester, og veterinæren har passet på at de er friske og sunne, sånn at de er klare for å slippe ut.